ikke langt unna Romas Piazza Navona, med Bernini's berømte fireflodsfontene, ligger en engang så mektig nordmann begravet. Kirken med gravstedet er en av Romas første renessansekirker. Fasaden er fra slutten av 1400-tallet. Når biskop Bernt Eidsvik er i Roma, besøker han alltid San Agostino-kirken. Vi står foran et av de få synlige tegn på en felles historie mellom Norge og Roma. Da denne kirken ble bygget, slutten av 1400-tallet, var den norske erkebiskop Olav Tronsson her for å hente sitt pallium hos paven. Om han fikk sitt pallium eller ikke, det vet vi ikke, men han døde mens han var her og ble begravet i fundamentet av kirken. Jeg lurer på om Oluf Kolsrud, professor i kirkehistorie ved Universitetet i Oslo, hadde en teori om hvor, og at denne minnetavlen ikke er satt opp tilfeldig. Dette var et stort prosjekt en gang. Det er den første renessansekirken i Roma, og det ble fraktet sten særlig til fasaden fra Colosseum. Olav Tronsson ble født i 1405 og døde 25. november 1474. Han var norsk erkebiskop fra 1458 til 1474. Olav Tronssons tidsalder var urolig, altså i Norge. Noen av erkebiskopene var kongens kandidater, men Olav Tronsson var entydig domkapitlets mann. Han hadde vel vært en form for administrator i perioder. Men til slutt så gikk hans valg igjennom, og han måtte da som alle andre erkebiskoper til Roma for å få det endelig bekreftet. Kirken er viet den hellige Augustin, biskop av Hippo og kirkelærer. Som augustiner korherre er biskop Bernt selv augustiner. Hans orden har sete i kloster Neuburg utenfor Wien. For Augustin var et felles liv av troende nærmest naturgitt. Han samlet flere ganger menn om seg for fellesbønn og felles bord og felles formasjon. Også da han var biskop i Hippo i Nord-Afrika, hvor vi sier at min gren av ordenen stammer fra hans doppkapittel der, og det felles liv de hadde. Kirken byr på flere skatter, blant annet en Caravaggio, som Roma-kjenner Jan E. Hansen omtaler som et kontrafaktisk øyeblikk i historien. Det skapte en viss oppstandelse i det de vender hele sin oppmerksomhet mot Jesus og Maria og sine skitne føtter mot dem som ser på bildet. Dette er et viktig andaktsbilde for mange, i tillegg til den kunsthistoriske betydningen.